Ja, dirigenter, landsmøte, kamerater. Først, jeg tegner meg til ordet først til forslag nummer 132. Der er jeg jo helt enig med forrige taler at det er for så vidt ikke noe vi kan legge oss opp i om lokalpolitikerne snakker med de sentrale politikerne. Det må være noe de må finne ut av selv. Og politiske partier har jo også organer som ivaretar det på en god måte, tror jeg. Og det er jo flere partier enn Arbeiderpartiet også som har det. Så til forslag 133. Det er et forslag fra Norsk Arbeidsforbund, avdeling 214 Sandbekk. Hvis ikke de opprettholder det forslaget, som jeg forstår at de ikke har gjort, så vil jeg opprettholde det forslaget sånn som det står mot landsstyrets innstilling. Jeg mener at det er viktig å fokusere på hva som skjer i helsevesenet. Det er nedbygging av lokalsykehuser. Det er blant annet Aker sykehus i Oslo skal legges ned. De legger ned sykehusene som ligger på Oslo østkant. Det er typisk. Jeg har selv 3 barn som er født på Aker sykehus. En av Norges beste fødeavdelinger ble selvfølgelig lagt ned for noen år siden. Så det er viktig å støtte dette forslaget. Det ivaretar kanskje ikke akkurat alt jeg hadde ønsket meg i forhold til et forslag, men det ivaretar i hvert fall noe intensjon i det, og det er selvfølgelig også dette med at man hindrer at det blir mer av den der private helseforsikringen som overtar det offentliges ansvar. Så jeg ber dere støtte forslag 133. Takk.